She has a very special syndrome. There's just a few children in the world that has that syndrome. It's not Downs and it's not completely autism or Asperger or something like that. But so yeah, she has her own room here on the left. Hei, jeg heter Jan. Jeg har kone, 4 barn, og jeg jobber hele dagen på en knappefabrikk. En dag kom sjefen min til meg og sa: Hei Jan, har du det travelt? Han svarte nei, så ta denne knappen her og skru på den. Jobber hele dagen på en knappefabrikk. En dag kom sjefen min til meg og sa: Han het Kaptein Sortebil. Skal jeg synge en sang om han for dere? Jeg er Kaptein Sortebil fra 1514. Hei, fadderi, fadderullan, hei. En sjørøvercapten av den gamle gode sorten. Hei, fadderi, fadderullan, hei. Skuta var det mange til i der er jakka på gamle billig. Hette flint og rørevillig og enda noen vil. Når vi heiser alle kluter, kan vi fore alle skuter. Ingen slipper unna Kaptein Sortebil. Vi seiler på sjøen i vind og i blest, og hei, fadderi, fadderullan, hei. Vi røver i øst og vi røver i vest, og hei, fadderi, fadderullan, hei. Vi røver på skuta, er stappende full av saltmat og søtmat og penger og gull. Og etterpå skal vi ha sjørøverfest, og hei, fadderi, fadderullan, hei. Hei, fadderi, fadderullan, hei. Og skuta heter Klara og er very